Med saksøke den norske staten. Skal vi nå 1,5-gradersmålet, må fossile ressurser bli liggende i bakken. Kloden tåler ikke mer ny olje. Det var dette politikerne aksepterte når de undertegnet Parisavtalen. Men likevel velger den norske regjeringen å lete etter enda mer olje, midt i det sårbare Arktis. Det knuser vår generasjons sjanse til å vokse opp på en levende klode. Og nettopp det mener vi er ulovlig. Grunnlovens miljøparagraf sier at staten skal sikre oss og framtidens generasjoner et levelig miljø. Men når staten åpner for oljeutvinning i Arktis, blir katastrofale klimaendringer uunngåelige. Derfor har Natur og Ungdom og Greenpeace saksøkt staten for brudd på grunnloven. Om vi vinner, må staten trekke tilbake oljetillatelsene. Og det vil være en historisk seier for klimakampen. Vi har allerede vært en runde i retten, og der ga dommeren oss rett i at miljøparagrafen setter en grense for hvor stor miljøskade regjeringen kan gjøre, og at staten må gjennomføre tiltak for å redde klima. De må altså gjøre mer enn å subsidiere elbiler. Dessverre vann vi ikke helt fram, fordi dommeren mener at olje og gass som selges i utlandet ikke kan regnes som Norges ansvar. Men det er jo ikke sånn at bare fordi at norsk olje brennes i utlandet, så er den ikke lenger norsk. Den er fortsatt Norges ansvar. Derfor har vi anket dommen til lagmannsretten. Bli med i kampen for en levende klode, og krev retten din til et levelig miljø. Følg Klimasøksmål Arktis på Facebook, bidra i kronerullinga, og bli medlem av Natur og Ungdom. Sammen kan vi ennå vinne klimakampen.